Ok, da er vi på Sandvika. Jeg og Mina, klokka er nå snart 12. Halla Mina. Hva er det vi har gjort i dag? Vi har tre. Og nå skal vi spise, også, jo, så vi var på Sara og kjøpt brun eller beige kjeffegjenser du er. Og så skal vi spise Joey's Club. På Joey & Bitch. Det skal bli bra. Hjem fra Sandvika, og ja, jeg har følt at det har gått veldig bra i dag. Føler jeg at jeg får formen mye å komme, treningsformen begynner å komme, og det er jo på grunn av at jeg har veldig fin treningspartner i Mina, som pusher, altså som, ja, jeg er veldig flink til å, altså, ja, det jeg skal klare da, altså. Ja, ja. Jeg må jo være i treningsform igjen. Mine blir bedre, kveet mine blir bedre. Så det ser litt bedre ut. Og så var vi på Sara. Og så kjøpte jeg meg en hettegenser. Som dere får se nå, sånn ut. Sånn. Den her. Synes den er veldig kul. Passet 300 kroner. Brukbar. Nå tenkte jeg å slappe av, fortsette å se på The OC. Jeg er på episode 6. Tenkte å se på 3-5-4 episoder. Ikke så fint å være ute, men det er bare å være inn. Det er det som skjer nå. Nå bare snakkes vi når jeg er ferdig med seriene. Ok? The OC. Let's go. Let's do this. Smooth when we're together.
that we hear was happening all over. Look, I'm sorry to wake you up, okay? I'm just scared. No, she don't have to be. Trey's gone. Everything's fine. She go back to sleep. I'll talk to you tomorrow, okay? Bitch.
one. Stand over. Hi. We having breakfast this morning? So, Summer told me what happened yesterday with Vulture. Yes, Seth kept a secret of all 12 hours since we were here. Yeah, I know. How are you? Well, I'm proud of you for not fading. I know it must have been hard. My dear. That's a total jackass. What are you doing? What are all these tools for? You wanna see? Come on. Come on, we're guys. A punching bag. Yeah, said he had it in the garage. So he needs it. Just so you could train to fight him? No, I'm not gonna fight him. I didn't yesterday. Then what's it for? Therapy. Okay. I just don't want him to fight him. Johnny wanted to go after Vulture again, but I talked to him about it. How's he doing? You mean about Casey? Well, she really hurt him. Well, Seth's going to the big show tonight. Why don't you invite Johnny? Take his mind off things. Sure. No, what about breakfast? Definitely. I'll meet you inside. I gotta clean up. Okay. All right. Hei, da tenker jeg å ta en pause nå. Klokka den er nå 15.36. Veldig sliten etter dagens trening. Jeg er helt ferdig og ganske støl i arma. Så ja. Men jeg tenkte nå bare slappe av litt, tenkte å sove litt, så snakkes vi i løpet av dagen. Og så håper jeg at har det fin dag. Så ja. Gjerne følg meg på Instagram og Snapchat mens, hvis noen har lyst til det. Og så snakkes vi løpet av dagen. Ok? Ok, da tenker jeg å avslutte vloggen her nå. Jeg er helt ferdig og sliten, trøtt. You name it. Så har jeg også redigert vloggen ferdig. Jeg mangler bare den siste biten.
Det er det. Bare skru av den. Jeg håper det var litt dagens vlog. Hvis du har gjort det, gjerne gi en lik. Altså gjerne en del, det er det som er veldig viktig. Og så enten det, eller så følg meg på sosiale medier, Instagram eller Snapchat. Ellers er det ikke noe mer enn det. Ikke noen vlogg i morgen, dessverre. Det er søndag, og da tenker jeg ja, det er greit å slappe av litt, egentlig. To dager på rad med vlogg, så da er det greit å slappe av. Ellers enn det, er det ikke noe mer. Jeg bare håper dere har likt de vloggene som mine er med i, da. Også, så da, ellers, ja, er det ikke noe mer å si. Håper dere har hatt en fin dag. Beklager for at jeg gjør noe på kvelden. Sånn er det, jeg er litt kjedelig type når jeg gjør det på kvelden. Jeg er ikke den som driver så mye ut. Eller driver ut på byen, eller ut i sentrum. Jeg er litt sånn boring type, så... Men, igjen, gjerne lik, gjerne del, gjerne følg. Subscribe. Og så, ja, så snakkes vi muligens, kanskje på mandag. Kan hende jeg gjør en video dagbok i morgen, vi får se. Men, ha bra, ha god helg, og så snakkes vi. Ha det bra. Take my hands now. You are the cause of my youth.